Takk skal du ha, president. Først må jeg få lov å si at vi soler oss nok ikke i noe glans 8. mai. 8. mai er frigjøringsdagen og veterandagen, og den er altså satt til å hedre veteranene. Og jeg vet vel ikke riktig om det er noe sånn større forskjell på å pushe veteranene foran seg i en politisk debatt nå, når man nevner 8. mai, eller å delta på de offisielle markeringen vi deltar på 8. mai. Men 8. mai er altså veterandagen, det er veteranene sin dag. Og så er jeg, president, fornøyd med stortingspolitikere som er utålmodige når det gjelder det arbeidet jeg gjør. Det synes jeg er helt ok. Så å komme hit og redegjøre for det vi holder på med, det vi har fått til og det vi skal oppfylle, det synes jeg er bra. Ideen om at 7 statsråder skal være nødvendig, skal ta turen til salen samtidig for å redegjøre for regjeringen sitt arbeid, det plukker vi nok bort, president. Det er nok mer heller usikkerhet på hvordan ting foregår. Når jeg redegjør for regjeringens arbeid nå, så dekker det godt de 7 forskjellige departementene som er innom det. Takk. Og det pågår et tverrsektorielt arbeid i regjeringen for å bli stadig bedre på veteranpolitikken og stadig å bedre veteranene sitt kår. Vi følger opp prioriterte områder for veteranmeldingen ved å omsette målsetninger til konkrete handlinger. Helseoppfølging er en viktig del av veteranivaretagelsen, president. Fastleger og annet helsepersonell i kontakt med veteraner kan nå henvende seg til sitt regionale ressurssenter om vold, traumatisk stress og selvmordsforebygging, til råd og veiledning. I tillegg er Forsvarets sanitet tilgjengelig for spørsmål fra fastleger. RVTS-en har utviklet flere kurs for å bedre det sivile helsevesenet sin kunnskap om veteraner. Kursene retter seg mot helsepersonell, kommunale veterankontakter, beslutningstakere i kommunene, samt ansatte i skoler og barnehager. Det er også utviklet et nettbasert kurs for offentlige ansatte som kommer i kontakt med veteraner og deres familier. Og i tråd med meldingen har de regionale helseregionene fått i oppdrag å sørge for at spesialisthelsetjenesten deltar i de regionale fagnettverkene for innsatspersonell. Per i dag er spesialisthelsetjenesten representert i 4 av de 5 nettverkene. Regjeringen følger opp prioriterte områder i veteranmeldingen ved å evaluere den statlige veterankontakten i Oslo og Akershus. Dette er en særskilt ordning NAV har for å sikre god oppfølging av veteraner. Veterankontakten skal utfylle tjenester fra kompetansemiljøet ved NAV Elverum. Regjeringen skal også bidra til å bedre informasjon om relevante støtteordninger, inkludert NAV sine. President, regjeringen følger opp anmodningsvedtaket fra Stortinget om kartlegging av prioriterte forskningsområder relatert til forsvarspersonell i utenlandstjeneste. Kartleggingen skal danne grunnlag for en overordnet strategi på området. Forsvarsdepartementet er i full gang med arbeid og har opprettet et forsknings- og utviklingsveteranforum for både militære og sivile forskningsmiljø. Regjeringen følger opp prioriterte områder i veteranmeldingen med nye tiltak for å ivareta veteranfamiliene sine behov. Barne-, ungdoms- og familiedirektoratet følger opp ønsket om å styrke familievernets arbeid med Forsvarets veteraner. Bufetat Region Øst får tilført ekstra midler for å heve kunnskap om veteranene i hele familieverntjenesten. Forslag til endring av forsvarstilsatte forskriften sendes nå på departementshøring før alminnelig høring. Endringen vil gi mulighet til å få overført foreldrepermisjon og syke barndager fra veteranene fra aktive soldater til hjemmeboende foreldre. President, jeg nedsatte en arbeidsgruppe for å gjennomgå og vurdere erstatnings- og kompensasjonsordningen for veteraner. Arbeidsgruppen ble bedt om å komme med konkrete forslag til endringer. Hensikten var å forbedre det eksisterende regelverket. Og en rakke av forslagene fra arbeidsgruppen er nå enten fulgt opp eller under oppfølging. 1. juli trer 2 etterspurte endringer i forsvarsloven i kraft. For det første innføres det klageadgang i saker som om erstatning for psykiske skader påført etter 2010. Lovendringen følger arbeidsgruppens anbefaling og innebærer at vedtakene vil kunne påklages til den samme nemnda som behandler de eldre kravene. Med dette får regjeringen på plass en ordning som bedrer veteranene sin rettssikkerhet og som sikrer likebehandling av veteraner med psykiske skader, uavhengig av skadetidspunkt. Lovendringen medfører for det andre nye regler om foreldelse. De her vil gjøre det lettere å søke erstatning i tide og sikre mer forutsigbarhet for veteranene. Reglene bygger på arbeidsgruppa sitt forslag og følger opp anmodningsvedtak fra Stortinget i oktober i fjor. Etter at anmodningsvedtaket fra Stortinget forelå, ble det et forslag til lovendringer straks utarbeid og inntatt i proposisjonen uten høring. Slik sikrer vi en rask implementering av de nye reglene. Jeg er glad for at vi med dette får på plass 2 viktige endringer som vil bety mye for mange skadde veteraner. President, et høringsnotat om bruk av spesialisterklæringer er under utarbeidelse i departementet. Dette følger opp forslaget fra arbeidsgruppa sitt flertall og anmodningsvedtaket fra Stortinget.
Under utarbeidelse av høringsnotatet har vi fått gode innspill fra veteranorganisasjonene SIOPS og NVIO. Jeg har lagt stor vekt på å bruke tid på å involvere organisasjonene, slik at vi får riktig retning på arbeidet. Forslaget sendes på høring i løpet av våren. Arbeidsgruppen foreslo å flytte sekretariatet for klagenemnda for kompensasjon og billighetserstatning fra Forsvarsdepartementet til Statens sivilrettsforvaltning. Forslaget ble tatt inn i arbeidsgruppen sin rapport på initiativ fra SIOPS. Begrunnelsen var blant annet å styrke nemndas legitimitet blant de skadelidte. Forslaget har vært på høring. Etter planen vil sekretariatet overføres 1. januar 2022. President, de nevnte endringene i erstatnings- og kompensasjonsordningen angår fremtidige saker. I arbeidet med anmodning fra Stortinget har regjeringen prioritert de veteranene som ikke allerede har fått erstatningssaken sin realitetsbehandlet. Stortinget har også anmodet regjeringen om å sikre at veteranene skal få saken sin gjenopptatt, der vedtak kan være i strid med gjeldende rett. Slik gjenopptaksadgang ble ikke utredet eller anbefalt av arbeidsgruppa. Det har vært flere uavklarte spørsmål knyttet til denne anmodningen. Forsvarsdepartementet er i gang med å vurdere de her nærmere. Et spørsmål er hva som skal forstås med gjeldende rett. Det vil si hva den etablerte praksisen skal måles opp mot. Et videre spørsmål er om anmodningen kan og bør følges opp innenfor det eksisterende systemet. Vedtakene fra Statens pensjonskasse kan i dag påklages til klagenemnda. Klagenemndas vedtak kan gjenbringes inn for domstolene for overprøving. Dersom veteranene mener de er uriktig behandlet, kan de også vinne saken sin inn for ombudsmannen for forsvaret. Dagens system er dermed allerede innrettet for å sikre overprøving av vedtak som er i strid med gjeldende rett. Dersom det skal opprettes et nytt organ, må innretningen av og mandatet for dette vurderes grundig. President, dem som skades under tjeneste i internasjonale operasjoner skal ha den erstatningen de har krav. Det er viktig for meg å sørge for at den løsningen som velges sikrer at adgangen til gjennomtak blir reell og at mulige feil oppdages. Den utredningen vil være en prioritert sak for Forsvarsdepartementet fremover. Det vil være vesentlig å involvere veteranorganisasjonene i arbeidet. Regjeringen vil informere Stortinget når anmodningen er fulgt opp. Vi har, president, som hovedmålsetning å styrke veteranenes kår før, under og etter tjeneste. Det er likevel verdt å minne om at de fleste veteraner ikke er skadet i sin internasjonale tjeneste. Veteraner har lavere arbeidsledighet og om lag tilsvarende eller lavere nivå av sykemeldinger og uføretrygd som resten av befolkningen. La meg derfor understreke at de aller fleste veteraner kommer styrka og med en unik kompetanse hjem fra tjeneste i internasjonale operasjoner. Deres kompetanse må anerkjennes og utnyttes i det sivile samfunnet. Dette aspektet er også en viktig del av regjeringens sitt veteranarbeid. Det betyr ikke at vi ikke skal ha full fokus på dem som sliter med psykiske eller andre skader etter en tjeneste. Å hjelpe de veteranene våre som sliter etter en tjeneste vil alltid være høyt prioritert av denne regjeringen. President, jeg håper og tror at denne gjennomgangen har vist at veteranmeldingen var bra, at tiltakene som vi har varslet i etterkant av meldingen er kommet mange, og at de fleste som er savnet er på tur. Takk.